Velkommen og hjertelig velkommen til en helt ny video på min kanal. I dag så hadde jeg tenkt til å ha en sminkevideo. Ikke se på det her som en sminkevideo, fordi jeg liker ikke sminkevideoer. Men se på det her som en catching up. I'm a retard. Altså liksom se på det her som en video som man får snakke med meg mens jeg sminker meg. Det er så kul å gjøre det, som ingen andre har gjort før, og hvertfall ikke jeg 100 år. Bare tenkte å sminke meg, for jeg skal på sushi date with my friend. Jeg merker at det er en stund siden jeg har filmet nå. Det er sånn rart litt. Nå brukte jeg MAC Strobing Cream i sminkeled. Og drit i det lyset, vær så snill. Jeg bruker naturlig lys nå, for jeg gidder ikke noe annet. Det hørtes jo veldig imponerende ut. Nå skal jeg bruke Born This Way Foundation. Og jeg har blitt bleikere. Sorry for lyden, forresten. De sitter ute og kødder og ødelegger videoen min. Jeg har blitt bleikere, så jeg bruker Golden. Men allikevel, den er jo ganske brun den også. Ta på den. Jo, hva skjedde det siste? Og hva skjer med deg? Og hva skjer med alt, egentlig? Ja, det som har skjedd det siste er egentlig det at jeg bare har koset meg. Jeg slapper av. Jeg nyter tida etter skolen med å bare slappe av, se på serie og ikke tenke på å jobbe. Beklager, men så må man bare slappe av og ikke tenke på liksom alle plikter. Nei, du, nå sier jeg feil. Har du plikter hjemme, så må du gjøre dem. Og i siste så har det vært veldig deilig å ta litt fri. Og det er egentlig derfor det bare har blitt sånn nå i det siste. At det har kommet så veldig mange videoer, og jeg har slurvet meg bort, og ja, du skjønner greia. Jeg har ikke vært noe flink i det siste til å oppdatere dere i det hele tatt. Ikke på Instagram, ikke på Snap, ikke på egentlig noen ting. Og det beklager jeg veldig. Men jeg kan liksom, jeg kan ikke tvinge meg til noe jeg ikke gidder eller orker akkurat der da. To sek, jeg må lukke ned døra. Så jeg egentlig bare slapper av, koser meg med venner. Begynner på Game of Thrones, snart ferdig med hele den driten. En annen ting som jeg finner ut, er at dere vet jo at jeg har hosta og i hvert fall kjører jeg hver eneste video. Og jeg har aldri funnet ut hva det var. Jeg trodde det bare var fordi at jeg var allergisk mot katt. Jeg gikk til en ny lege på der hvor jeg har legen min. Og han sa med en gang at jeg hadde astma. Og jeg bare, ja. Astma, ja. Veldig rart at ingen andre har funnet ut av det her. Vi har brukt et år på å dra til legen, bruke penger på å ta blodprøver. Og få det samme svaret. Det er fordi det har kysset ikke igjen. Neida. Så endelig så fant de ut hva det var, og jeg har fått astma, og det er sikkert på grunn av at jeg er allergisk mot katt og har katt. Men det var veldig deilig å finne ut av det. Jeg bruker sånne medisiner da, astma-medisin, og det er veldig deilig, for nå orker jeg å trene mye lengre enn det jeg gjorde før. Og jeg merker helt klart forskjell, og ja, jeg puster mye lettere, og jeg har ikke vondt brystet lenger, og jeg hoster ikke like mye. Jeg våkner ikke på natta at jeg hoster litt sånn. Det er utrolig deilig å ha funnet ut hva problemet var. Jeg har jo fortsatt en masse sminke på øyelokket da. Så er jeg i Kongsvinger, og det er fordi at kompisen min, som heter Christian, han skole der, sånn sykkelskole og litt sånn forskjellig. Så vi fra Re da, vi i Re-familien, gjengen, vi dro opp dit egentlig bare kosa oss, hadde hyggelig på fest, litt sånn forskjellig, og møtte folk der oppe som hun er venn med. Ja, forresten, jeg brukte Tarte sin Shape Tape Concealer i fargen Medium, under øya og her for å lysne. Og så nå brukte jeg Maybelline sin Master Contour. Så egentlig det jeg driver med her, ja, og det var veldig hyggelig å møte mange av dere som, når vi var ute og spiste, så møtte jeg folk, eller det var mange som kom inn på den restauranten vi var på. Noe jeg egentlig synes er litt kjipt noen ganger, at når jeg skal spise på restauranten med venninne mine og venner mine, så kommer det folk bort og står og ser på når vi spiser, og det er sånn, det er ikke det jeg hadde satt mest pris på da, det er heller satt pris på at når vi var ferdige med å spise da, og kom ut fra restauranten at folk kom, men det var ikke noe galt, vi hadde ikke satt oss en gang til å spise eller noen ting, men det var jo en del som satt og gikk utenfor vinduet og stirret og så var det litt sånn, ja, jeg vet ikke helt hva jeg skulle. Men, tusen takk til hvertfall de jeg fikk møtt, det var veldig hyggelig og liksom, ja, det var jo ingen som visste at jeg skulle til Kongsvinger, fordi jeg sa det jo ikke. Og det var jo ikke noe med YouTube i det hele tatt. Det var jo bare for å kose meg, eller kose oss sammen. Vi ser jo nesten aldri Kristian lenger, fordi at han sykler. Og ja, egentlig bor der oppe. Ja, jeg hadde en veldig hyggelig helg. Det var kjempekoselig, og nå bruker jeg, hva heter det da? Bakingpudret til, det kjente bakingpudret fra, jeg glemte, Laura Mercier. Yes, var det der. Baker, og så setter jeg øynbrynene mine, så det ikke skal bli så veldig vanskelig å, du skjønner.
Jeg ser gæren ut nå. Så det ikke blir så vanskelig å tegne bryna, fordi jeg har en tendens å bli glatte hvis ikke jeg pudrer bryna først. Yes. Så mens bakinga baker, mens jeg baker litt, bakker kake, så skal jeg ta og gjøre bryna mine. Og da tar jeg egentlig bare og børste gjennom bryna først. Og så bruker jeg Anastasia Deep Brow. Jeg har brukt Anastasia Deep Brow i 3 år, kanskje. Den her er medium brow. Gikk tilbake til den. Nå er det egentlig bare å gjøre bryna mine. Og det er det vanskeligste og verste jeg vet, så beklager. Dette her er en jævlig prosess. Åh, det var jo ikke mye brynfarge til det. Og hva ellers er det som egentlig skjer? Jeg vet ikke helt hva jeg skal forklare. Hva skjer? Jeg har begynt å trene på CrossFit igjen. Veldig, veldig, veldig deilig å komme seg i form. Og liksom, jeg vet ikke, jeg elsker størrelsen av... Størrelsen, ja. Jeg elsker følelsen av å være størl. Fordi da vet jeg at jeg har gjort. Vet jeg at jeg har trent. Og en annen ting er den treningsvideoen jeg la ut. Så jeg blir så irritert på sånne gutter generelt som kommer sånn. Ta sånn så mange reps. Og da kan jeg love deg at du tjener deg nettopp på som du trente nå. Er bare jentetrening. Og så, jeg vet ikke hva som er. Det er sånn, folk som skal kommentere på hvordan du trener. Folk som skal kommentere på hvor mange øvelser du gjør. Unnskyld, er du personlig trener min nå, eller? Nei, tenk på det. Nå skal jeg bare gjøre bryna mine ferdig, og så kommer jeg tilbake når jeg har gjort det, ok? Sånn, nå har jeg bare tatt litt concealer under bryna mine. Og da pleier jeg egentlig bare å gjøre det samme. Jeg bruker L'Oreal sin, jeg vet ikke faen hva den heter, altså, sånn brown drit. Og den her er sykt gammel nå, så da er jeg sånn å si tom. Så tar jeg egentlig bare og børster av kaka mi, bakinga mi. Så bruker jeg Too Faced sitt Primed and Poreless Skin Smoothing Fresh Powder. Det hvite her. Og så bare dytter jeg det inn i huden. For å sette da jeg ikke hadde det her bakingpudret. Spesielt sånn i T-sonen. Fordi, fy, jeg har begynt å bli oljet der, altså. Sånn. Og så pleier jeg bare å ta Too Faced Chocolate Soleil. Og dette er i dark, og så legger jeg sånn lett i kinnbeina, og dette er bare sånn min sminke som jeg bruker hele tiden da. Det er den sminka jeg alltid har på trynet mitt når jeg ikke skal ha noe spesielt. Og jeg hadde tenkt at det kanskje var litt gøy å sminke seg nå da, siden jeg har fått et par, eller jeg har kjøpt et par nye produkter siden sist, i hvert fall fra USA. Da skjønner dere at etter den innkjøpsvideoen fra USA, at jeg liker produktene da. Sånn. Så bruker jeg et Gma blush, som er en Aura Powder, i fargen Cordy Rosa. Og så bare kan jeg legge lett i kina. Og da skal jeg si det. Da tar jeg og sprayer trynet mitt med All Nighter Setting Spray. Så pleier jeg å bruke dette her, Afterglow fra Urban Decay. Så tar jeg den, og den bare legger jeg på kinnbeina og nesa. Der vil jeg gløde opp litt, og den her er sykt intens og bra. Og jeg bare elsker den her.